Jeg er takknemlig for at jeg lever i et miljø der man heier på hverandre. Der man vil at andre skal lykkes. Og det gjør også at man får en boost til å gjøre ting som man ønsker, og til å følge drømmene sine. Jeg er Maria Dalland. Jeg er 35 år. Jeg bor på Glesvær. Det å ta med barn ut brenner jeg for. Jeg jobber som lærer, og samtidig så driver jeg mitt eget firma som heter Kystleik. Jeg har med de unge på kostering, på klatring. Har de med ut og padle. Med havet som næreste nabo. Og det er et prosjekt som handler om å ta med barn ut, ha svømmeundervisningen ute, få lov til å leke, lære, bli kjent med seg selv, bli kjent med andre i møte med havet. Da å ha sånne gode opplevelser i møte med naturen, tror jeg gjør noe med oss mennesker. Og det gjør også at du husker barndommen din på en veldig positiv måte. Og kanskje du da vil ønske deg tilbake, fordi at du har hatt disse gode opplevelsene i møte med den nydelige kysten, for vi er så heldige å ha. Hvis vi klarer å tenke samhold, tenke at vi er et fellesskap, så kanskje vi skal droppe den der netthandlingen, men gå heller til butikken og handle, for at vi trenger alle. Vi kan ikke bare leve på gode barndomsminner, vi trenger også en jobb. Og derfor henger alt dette her sammen. Jeg synes det er veldig viktig å handle lokalt og støtte lokale bedrifter. Og det handler jo om at vi vil at barn og unge skal komme tilbake til regionen vår og kunne ha en arbeidsplass å gå til.